og god kveld! I dag den 12. mai 2021, og jeg har tatt turen et lite stykke øst for Fettsund. Og her skal jeg ta kartet som heter Hvalstjern. Det altså ny stolpejakt på tur. Det kartet her, det har ikke mer enn 5 stolper, og jeg tror ikke det alt for langt rundt her, men vi får se. Som vanlig så jeg ute litt for sent på kvelden, men jeg tror ikke det skal være noe problem å komme i mål her før det har blitt mørkt, så jeg dropper hodelykt i dag. Så da kjører jeg på. Tjoho!
Det var Hvalstjern-runden. En runde som ble på 3,44 kilometer, og tok litt over en halvtime. 34 minutter brukte jeg på den runden. 5 nye stolper I boks. Det vel helt greit for en runde som ikke var lengre enn som så. Flott tur å ta hvis man ikke skal på noen langtur på kvelden. Ja, det var stort sett enten grusvei eller stier det gikk I. Det har vært veldig bløtt og regnet mye de siste dagene, inklusive I dag, men det var faktisk mulig å komme seg gjennom her uten å bli bløtt på beina. I hvert fall hvis man har Gore-Tex I skoene. Så det var det for I dag. Takk for nå.